Årets pris for beste mannlige hovedrolle går til Ingar Helge Gimle. Tusen takk. Tusen hjertelig takk. Det var jo helt fantastisk. Wow. For en statue. Tusen takk. Fantastisk. Tusen takk til Trøndelag Teater og Kristian Seltun og Runar Hodne som tørte å satse på meg i den rollen som jeg rørt. Synes det er den vakreste rollen jeg har spilt. Det var en handelsreisendes død, det her. Der kjenner jeg meg igjen, og der kjenner jeg min far igjen og alle fedre, som ikke alltid strekker til. Også disse fantastiske medskuespillerne mine, Espen og Herbert og Jon og alle disse, som gjorde en eventyrlig reise i vintermåneden i 20 kulturgrader oppe på Trøndelag Teater, hvor det er deilig å være, tross kulla, det er så mye varme mennesker der. Så det var en stor opplevelse for meg. Takk til Kaja, datteren min og Marte, som har fulgt meg, kjæresten min som har fulgt meg opp gjennom alle slagene. Dette blir en bra dag, kjenner jeg. Tusen hjertelig takk. Willy Loman, som jeg spiller da, det er jo en selger som er på veien, on the road i alle år. Så har han ikke merket at tiden har gått litt forbi han, altså. Jeg tror det kan være fint for publikum å få liksom at de må kikke inn til noen mennesker. Vi lever inne i dette huset, og det snur seg rolig 360 grader i løpet av hele forestillingen. Så det er liksom et kunstverk bare å se det huset på en måte, da.